I dag så kommer kronprinsen på besøk og skal være med oss og lansere den nye modellen for trivselsteder i ungdomsskolen. Sammen med nesten 450 ungdomsskoleelever som er her for å bli trent som trivselsledere, og som skal tilbake på sine skoler og gjøre en viktig innsats. Vi har samarbeidet i Kroppsparensfond med trivselsleder i Norge, og har jobbet særlig med den ungdomsskolemodellen sammen, som dere er på å starte opp i dag. I dag er det mange som føler seg ensom. Faktisk er det 80% av ungdommer i denne alderen som føler seg ensomme fra tid til annen. Og vi mener at alle som er her, som er trivselsledere, er med på å inkludere disse elevene. Sørge for at færre har det ensomt og trist på skolen. Kronprinsparsfond har valgt å samarbeide med trivselsleder fordi vi syns de gjør en utrolig viktig innsats i norske skolegårder for å forhindre utenforskap blant ungdom. De som er utenfor i friminuttene, de har en trygghet med at trivselsledere de er ute og har aktiviteter. Vi prøver å stå utenfor da, og gjøre oss klar, altså stå synlig og prøve å få så mest mange mulig til å komme bort til oss og fortelle hvilke aktiviteter vi er ute på. Og prøve å få dem med på vår aktivitet. Trivselsleder har mange forskjellige aktiviteter. Vi har alt fra ulike kanonballvarianter. Vi har dodgeby, vi har kinball som foregår her borte. Og så har vi jo enkle og rolige aktiviteter, så vi skal ha aktiviteter som passer for alle ungdommer, enten de vil være litt fysisk aktiv eller veldig fysisk aktiv. Det var veldig gøy å være sammen med dere i dag. Har dere hatt det gøy? Ja! Jeg fikk prøve meg på en del av aktivitetene jeg også, og dere kommer helt sikkert til å bli veldig flinke til å lede disse forskjellige aktivitetene. Jeg var nok ikke den flinkeste. Jeg synes at stort sett alle andre var mye flinkere enn meg. Så dere gjorde en bra innsats. Men det var innmari morsomt å være med, så får dere ha lykke til videre med å være trivselsledere. Takk for deg.